I 2020 implementeres nye læreplaner på alle nivåer i norsk skole. I læreplans overordnede del står det at alle elever skal erfare at det å kunne flere språk en ressurs i skolen og i samfunnet. Utdanningsdirektoratet 2017-5. Barn som vokser opp med flere språk. 1. Har i utgangspunktet ikke senere språkutvikling eller dårligere språkferdigheter. 2. Har ikke dårligere språkferdigheter i forhold til enspråklige. 3. Lærer, ifølge forskning, lettere andre språk om de har et felles språkbilde med sine foreldre. 4. Får mulighet til å uttrykke seg på det språket barnet selv velger. 5. Utvikler ikke sin totale negativ som voksen. Her det viktig å samarbeide med skolen eller barnehagens pedagoger. 6. Blir tidlig bevisst på språket. Dette en stor fordel. Her står det i denne rapporten om minoritetsfamiliers møte med hjelpeapparatet. 1. Minoritetsfamilier opplever at hjelpemiddelapparatet ikke forstår at språk og kultur godt nok. 2. Begrenset nettverk. De har ikke mulighet til å diskutere med andre. 3. Vanskelig å vite hvor man kan få hjelp og støtte. 4. Generelle språk- og kommunikasjonshinder ute i samfunnet. 5. Selv om foreldrene selv trenger hjelp, velger de å prioritere sine barns behov først. Det står også i rapporten at mange minoritetsforeldre ønsker seg en fast kontaktperson som kan veilede foreldrene gjennom alle mulighetene som både foreldre og barn har i samfunnet. Kanskje helsevesenet i ditt område ikke har nok kunnskap? Hvor kan minoritetsforeldre til døve og hørselshemmede barn få støtte til rett kompetanse? Nasjonalt behandlingssenter for hørsel og psykisk helse. Rådgivningskontor for hørselshemmede. Skolens BUP og PPT-tjeneste. De kan også gi støtte til foreldre om de trenger det. Barnevernet kan også gi råd og støtte til foreldre som usikre på hva som riktig for barnets beste. Man kan også søke støtte og hjelp fra brukerorganisasjoner. Dette støtte direkte fra personer med erfaring fra lignende oppvekst, kultur og språklige utfordringer. For eksempel Hørselshemmedes Landsforbund, Hørselshemmedes Barnorganisasjon, Norges Døveforbund. Statped har et kursopplegg «Se mitt språk» på 40 moduler. Der kan familien lære å kommunisere på norsk tegnspråk, lære seg foreldrenes og barnas rettigheter, og få muligheten til å skape et nettverk med andre foreldre. 7 uker av kursene holdes på Ål Folkehøgskole, samme sted som jeg har vært med min familie. Der får de muligheten til å skape et større nettverk med andre foreldre som har lignende erfaringer som dere selv. Kursene dekkes av NAV. NAV ordner også med tolk. I dag FNs barnekonvensjon en del av norsk lov. Det betyr at barnas rettigheter i Norge står juridisk sterkt. Barnekonvensjonen beskytter også foreldrene og deres rettigheter. Jeg har 3 eksempler. Artikkel 5 betyr at staten sammen med foreldrene skal gjøre sitt beste for å gi barna en god og trygg oppvekst med like muligheter for utvikling og fremtid. Det betyr også å gi barna alle muligheter til å utvikle et språk eller flere språk. Staten skal hjelpe og støtte foreldrene slik at de kan være gode omsorgspersoner for sitt barn. Artikkel 13 betyr at barn har rett til å uttrykke seg på det språket barnet selv opplever og beskriver deres behov best. Foreldre og staten må skape arenaer der barna kan uttrykke seg fritt. Artikkel 30 betyr at hvert barn har rett til sin tilhørighet og identitet. Det betyr også at barn har rett til å snakke samme språk som foreldrene.
selv om de lærer seg norsk og norsk tegnspråk på skolen. Staten kan for eksempel gi foreldre tilbud om tegnspråkopplæring. Ja, hele min familie har gått gjennom dette. Det at vi kan flyte en tegnspråk betyr at vi kan snakke sammen om alt. Når døve, hørselshemmede og for den saks skyld hørende får tilgang til og mulighet til kommunikasjon, uavhengig om det på talespråk eller tegnspråk eller skriftlig, får de gode muligheter til å lykkes i livet. En jobber i dag som astronom, en annen forsker på kreft. En tredje jobber som rektor. Det finnes mange døve og hørselshemmede der ute, som utgjør en positiv forskjell i samfunnet. Det finnes mange nettverk, både lokalt og nasjonalt, som støtter døve og hørselshemmede i deres hverdag. Brukerorganisasjonene, nasjonalt som internasjonalt, ordner samlinger, eventer og leirer for døve, hørselshemmede og tegnspråklige, der barn og ungdommer fra hele Norden og verden kan samles, omgås og dele erfaringer. De kommer deretter hjem styrket som mennesker. Alt det takket være tilgang til og mulighet for kommunikasjon på minst ett språk. Og så ser jeg mye på vevsprøver. Og jeg vet at mange tenker at døveskolen er en liten, lukket gruppe, men jeg føler at den ga meg så mye selvtillit. Allerede har jeg forsøkt å reise til månen, faktisk. Jeg har alltid vært målbevisst. Hva betyr det? Hvis målet er bak en vegg, så handler det bare om løsninger. Man må slå gjennom muren eller fly over. Stavsprang, eller det finnes en dør, det finnes alltid en løsning. Det tror jeg er viktig, å se løsninger, ikke begrensninger. Gir du barnet muligheten til å velge selv? Gir du også barnet makt til? Nyere forskning har pekt på hvor viktig det er med et nært forhold til familien. For å utvikle en god og selvstendig identitet. Det er også viktig for barnet videre språkutvikling å kunne kommunisere med sine nære. Man skal med andre ord ikke velge bort et språk, men heller jobbe for en felles løsning som fungerer for alle. Som for eksempel da jeg tok IT-studier. Jeg hadde tolk, men det var hardt arbeid å få med seg alt. Hjemme med familien kunne jeg snakke fritt med tegnspråk, det ga meg energi. I dag jobber jeg innen IT-support, takket være tegnspråket. Alt i alt gir barna alle muligheter de kan få, så de kan senere i livet velge det som passer dem best. Finne ut hva som er det beste for barnet og for familien. Det er viktig å snakke med barnet om hva barnet ønsker. FNs barnekonvensjon beskytter ikke bare barna, men også deres foreldre. Barnekonvensjonen hjelper foreldre når de skal kreve sine barns rettigheter. Forskning har vist flerspråklighet hos barnet ikke skader barnet selv, og faktisk gir det barnet flere muligheter lengre fram i livet. Ett, to eller tre ulike språk spiller ingen rolle. Det viktigste er viten om at barnet selv i voksen alder vinner på flerspråkligheten. Det viktigste er at barnet får tilgang til minst ett språklig miljø der de får uttrykke seg fritt. Bor du langt unna et tegnspråklig miljø og nettverk, er det ekstra viktig at barnet får muligheten til å delta på tegnspråklige aktiviteter, leirer, treff og andre lignende arrangementer. Jeg kan ikke forestille meg å være uten min familie. Ikke bare min nærmeste familie kan tegnspråk. Mine kusiner,
nevøer og nieser kan også tegnspråket. Nå gleder jeg meg. Jeg skal feire Eid med min familie. Ha det så godt!